dere har noen revansjer fra blinktapet på Åråsen. Hvordan ser dere på kampen her i Trondheim i dag? Nei, så vi vet at det er en tøff arena å komme til. Stjørdals-Blink har vært gode hjemme, skårer mye mål, spiller med stor intensitet og hisser på bakrom og har også et grunnspill som har vært bra. Så vi er innstillt på at dette blir en tøff dag på jobben, og så må vi grave derfra. Så, sånn er det stort sett hver gang. Halla, det er en glede. Ønsker jeg hjertelig velkommen nå til Mus Stadion Sandskogan her i Stjørdal. Det er straks klart for avspark i den 19. serierunden i årets Obos-liga. Hjemmelaget Blink får besøk av Lillestrøm. Det er to lag som er med i det øverste siktet av tabellen. Det er et Lillestrøm som er i strålende form om dagen. De 10 siste kampene har de ikke tapt. Siste tapet kom da 3. august hjemme mot Sogndal. Da ble det 2-0-tap. Da er det Mats Edenstad Kristiansen i mål. Backfirer da, dannes av Alexander Melgavis på høyre back. Stoppeparet da blir Espen Garnås og Marius Amundsen. På venstre back finner vi Simen Raffen. Tre på midten da, i Kasper Karinen, Finnen, Ifani Matthew og Fredrik Rokstad. Topp da i Hans Daniel Gustafsson fra høyre, kaptein. Og på topp Thomas Lene Olsen, og så er det Torbjørn Kallevåg som starter ytterst på venstrekanten. Det kan bli skummelt for gjestene. Legger mot Lene Olsen. Stusser den videre til Gustafsson. Bølge 2 da. Krokstad prøver, men slapp med skrekken der hjemmelaget. Ja, sist gang Lillestrøm var her på Stjørdal. Da må vi tilbake helt til 98. Det var før Stjørdal fikk bystatus, men her kan Lillestrøm og Simen Raffen skaper farligheter for Blink, men blir forløst den avslutningen fra venstre bekken. Matthew da, som ikke var startet, var ikke med i troppen i 2-0-seieren. Hjemme mot Kongsvinger. Krokstad da, ja det er meget bra. Flott Lillestrøm fotball. Får løsrevet indre løpet Krokstad, som slår inn et godt innlegg mot spiss. Thomas Lene Olsen, som slår Vinje i den duellen. Her kan Lillestrøm god målsjans. Venstrebeite finske Karinen da. På bakerste. Og så ligger den i nettet for gjestene Lillestrøm. Og det virker som at det er kaptein Alexander Melgalvis som sender LSK i føringa. Slåes på bakerste mot Marius Amundsen, og så får Melgalvis tuppa den inn rett foran Jonathan Johansson. Og det er en meget godt slått dødball av finske Karinen. Fiske da slår den presist over til back. Oi, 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 oi! Ja, får Blink en gigantmulighet ut av ingenting, og det er jo en fantomredning da. Ja, Mats Edenstad Kristiansen i LSK-målet. Han får noen fingre på den. Det er krosseren fra Fiske. Over til Rolstad. Et touch hele veien. Med minner ping-pong. Og så drar det på hel volley. En klasseredning av Mats Edenstad Kristiansen. Flottløst av Nygaard. Ja, er Kartum sin tur da til å være tøff med Garnås. Og vet Kartum har det gule fra før. Kjem Kartum inn der. Ja, den er absolutt lov til å diskutere. Om ikke Kartum hadde gult fra før, så hadde vel fort Kartum fått det gule. Her går jo hjemlaget rett i angrep på Lillebo. Plutselig alene med Hedenstad. Mats Lillebo! Og så får Lillebo frispark imot seg. Ja, det kunne virkelig blitt en vanvittig start for Blink og Lillebo. Mathias som prøver å finne kaptein Lene Olsen. Meget bra, Lene Olsen. Stusser gjennom Kallevåg. Torbjørn Kallevåg da, og så banken den i det lengste hjørnet bak Jonathan Johansson. Det var Blink som kunne ha fått en drømmestart på andre omgang. Så er det Lillestrøm som slår tilbake og dobler sin ledelse når fjorårets FK Haugesund spiller setter inn sin fjerde for sesongen i Lillestrøm-trøya. Meget bra, Lene Olsen stusser gjennom venstre kanten. Gjør Kallevåg hva han vil med Marius Haugdal i den duellen.
og bare plasserer den langs kunstgresset og i lengste hjørnet. Flink på 1- og 2-touch-spill, Lillestrøm. Karin er med en fantomball mot kaptein Helene Olsen. Og så tar han og kipper den over Jonathan Johansson. Det er en toppspiss verdig i Thomas Lene Olsen når han satt inn sin sjette for sesongen. Og det starter bakfra fra egen sektor. Karinen, som får all verdens rom og plass, og da bare prikken jo den passningen til kaptein Thomas Lene Olsen når han satt inn sin sjette fulltreffer for sesongen. Den skal vi se på Kallevåg, og så satt inn den andre og drar til fra distanse Kallevåg. Og gir retur igjen på den der svenske Johansson. Ja, det er straffe. Får straffe da i andre kamp på rad. Lillestrøm. Og det er Karinen som nok en gang er involvert. Krokstad som snurrer rundt med Nygaard. Og så er det Vebjørn Vinje da, som er uheldig. Og må felle Finjen. Og da er det faktisk Finjen. Kasper Karinen som skal prøve seg selv. Mener han må få den muligheten nå. Etter to målgivende. Så får han prøve seg selv fra straffemerket. Og den setter han sikkert. Sender Johansson til motsatt side som han sender ball. Når Karinen da setter inn sin første scoring i Lillestrøm. Etter at han kom på utlån fra FC Midtjylland. Da får bortelaget straffespark på Musstadion Sandskogen nok en gang. Denne er det ingenting å diskutere bak heller. I en parademarsj for Lillestrøm. Siste 20 minutter i Sjødalen har full kontroll på det som foregår på gressmatta her. Ruller dem opp igjen med spillvending. Mel Galvis da. Danser seg forbi. Se på Alexander Mel Galvis! Ai, ai, ai. Centimeter fra å sette inn sin andre i kampen. Og det ville ha vært av det vakreste slaget. Når vi ser på kombinasjonene her, hvordan han kombinerer med Gustafsson og danser seg forbi den ene blinkspilleren etter den andre. Et nytt bytte da. LSK. Hans Gustafsson da. Takker for seg. Blir ikke noen målpoeng i dag. Vinner med Simon Bakken. Får sin debut da i Obos-ligaen. Lokal juniorspiller da. For de siste 9 minutterne i Sjødalen da. Sine første Obos-minutter. Nordengen Knudsen da. Karinen Finjen da. Drar til fra distanse. Ja, skal jeg ha kontroll på den der Johansson. Får en havaplass Finjen da. Tung skudd bak fra banen. Spretter jo rett foran Johansson, så det er ikke enkelt å ta den der i fast grep. Ja, ble ikke den bursdagen jeg håpet på Sande Kartum da. Der kan han tre gjennom Bjørnholm Jatta da. Ja, ja da, her kommer reduseringen, og selvfølgelig er det Franklin Daddy's Boy nytt uenig. Der velger også hoveddommer Ole Alexander Ekeli Valen å si at nok er nok for Sjødalsblink og Lillestrøm. 90 minutter med fotball på Musstadion Sandskogan er over. 5 mål fikk vi, 4 av dem til Lillestrøm. Og det var et bortelag som var best i absolutt alltid et Lillestrøm-lag som vil være med på morra på å kjempe om de opprykksplassene som er mulig da å kare til seg, og helst de to øverste da, som gir direkte opprykk. Nå er de oppe på 35 poeng med en hengekamp mot Jerv i tillegg, og har stø kurs for å være med å kjempe da når det gjenstår 10 kamper og 30 poeng og spill om. Lillestrøm som er i kanonform. Det er den 11. kampen på rad uten tap. Det er den 5. seieren på rad. De har skåret 10 mål på de 3 siste kampene. Og det er et LSK-lag som ingen har lyst til å møte om dagen. Om det her skal fortsette. De har full kontroll på kampen i Stjørdal. Leder 1-0 til pause ved Mel Galvis i scoring. Så blir det 2-3 og 4-0 fra 48 til 60 minutter og har full kontroll derifra ut når Flanken Daddy's Boy Nytuene da får en redusering.